det mulig å tenke seg en vindkraftpolitikk som både tar hensyn til norske klimamål og til vern av natur, som har en bred oppslutning, ikke bare nasjonalt, men også lokalt, og som i tillegg kraftbransjen og industrien kan stille seg bak? Jeg mener svaret ja, og vil gi tre politiske grep for å få til dette. Skal vi se. CICERO har i år som i fjor foretatt en stor spørreundersøkelse blant folk om klima. Et av spørsmålene gjaldt vindkraft. Man ble stilt overfor følgende påstand. Norge bør øke vindkraftproduksjonen på land. For ett år siden så var det et klart flertall for vindkraft. 6 av 10 var positive. Årets undersøkelse viser at flertallet fortsatt er positive for vindkraft, og dobbelt så mange svarer på de positive alternativene som de negative. Men det har skjedd en negativ dreining. I fjor så var hver tiende nordmann negativ. I år så er hver fjerde nordmann negativ. Men mest påfallende synes jeg er likevel at de fleste nordmenn verken er svært positive eller svært negative. 2 av 3 av de som svarte, svarer vet ikke, verken eller, eller mer moderate svaralternativer. Så mens debatten er veldig polarisert, så er den jevne nordmann ganske nyansert. For virkeligheten er kompleks. Og hva nordmenn mener om vindkraftutbygging, det tror jeg rett og slett kommer an på. Hva det kommer an på, det har vi fått et inntrykk av ved å lese mer enn 100 studier av hva folk som bor i land som har bygget mye vindkraft, mener. Rettferdighet er et ord som går igjen. De som bor i lokalsamfunn der det bygges vindkraft, de vil bli hørt. De vil bli tatt på alvor, og de vil sitte igjen med noe. Hva kraften skal brukes til, og hvem som eier den, er viktig. Ja, faktisk er det ofte avgjørende for hva folk mener. Og det går et skille mellom de som setter naturvern først, og de som er mest opptatt av vindkraft som et klimatiltak. Men skal så folks meninger styre norsk vindkraftpolitikk? Svaret er både ja og nei. For en vindkraftpolitikk som vi alle kan enes om, men som bryter hensyn til miljøets grenser, både klima og biologisk mangfold, det er ikke bærekraftig. Så vi må i tillegg lytte til naturviterne. Basert på dette så har jeg 3 råd til politikerne. Presenter en plan for elektrifisering av Norge. Der det kommer klart fram hvordan vi kan ta vindkraften i bruk til transport, på byggeplasser og i industrien. Eksport er bra, synes jeg. Men jeg har etter hvert innsett at her er nordmenn splittet. Formålet med og takten i vindkraftutbyggingen bør derfor knyttes opp mot elektrifisering i Norge. Tross alt så er halvparten av all energien vi bruker fossil. Studier fra andre land viser at dersom vi bruker vindkraften til konkrete prosjekter lokalt, så styrkes aksepten for vindkraft. Fordi lokal bruk kan gi industri konkurransefortrinn og arbeidsplasser i Norge. Fordi klimaeffektene i konkrete prosjekter er mye enklere å forklare og forstå. For det er jo først når vi slutter å bruke fossil energi at vi får en nedgang i CO2-utslipp. Statkraft uttalte tidligere i år at Norge vil ha nok strøm til å dekke elektrifiseringsbølgen fram mot 2030 med de konsesjonene som alt er gitt. Dette betyr at politikere kan roe ned tempo med tildeling av konsesjoner. Kraftbransjen vil selvsagt være tjent med at tilbudet
ikke vokser raskere enn etterspørselen. Kraftkrevende industri vil være tjent med at vi fokuserer på deres behov for dekarbonisering og mer kraft. Kjetil Lund har ingen meninger om hvor mye vindkraft som vi bør bygge i Norge og i hvilket tempo. Men det bør politikerne ha. Grep 2. Det å innføre grunnrenteskatt på superprofitt fra vindkraft, slik vi har gjort for olje, naturgass og stor vannkraft. Deler av den samlede skatteinntektene bør så gis til vindkraftkommunen. Logikken at når bedrifter får konsesjon til å forvalte naturens ressurser, og de tjener et overskudd som over det som et normalt overskudd, så bør deler av dette tilfalle fellesskapet. Og det tror jeg faktisk mange synes et fornuftig og forståelig prinsipp. Til og med de som i dag betaler grunnrenteskatt. Det som skaper strid utformingen av grunnrenteskatten. At den i dag ikke bare rammer superprofitt, men også helt vanlig ordinært overskudd. Dersom politikerne får på plass en grunnrenteskatt som vannkraftbransjen kan akseptere, så tror jeg faktisk at den vil være akseptabel også for vindkraftbransjen. Med like vilkår for vann og vindkraft blir de beste prosjektene gjennomført først, og i tillegg vil nok folk flest synes at det rimelig at de mange multinasjonale selskapene som nå investerer i vindkraft i Norge, får de samme vilkårene som norske vannkraftinvestorer har hatt over lang tid. Det tredje og siste grepet handler om urørt natur. Og her jeg helt på linje med Christian. I en mye sitert studie i Science fra 2015 peker forskere som Johan Rockström og Will Steffen på at det to grenser for planeten som viktigere enn alle andre. Det klima, og det biologisk mangfold. Så derfor så må vi ha to og ikke en tanke i hodet når vi snakker om planetens framtid. Dessverre fornybar energi arealkrevende, og politikere står derfor overfor vanskelige avveininger når de tar urørt natur i bruk for å redde klima. Og det det som det etiske dilemma i Norge. For vi bygger jo ikke vindkraft midt i en åker eller nær bebyggelsen, slik som de gjør i Nederland, Tyskland eller Danmark, men i områder som relativt øde, og som ofte kan karakteriseres som villmark. En framgangsmåte for å håndtere dette som følger. Når urørt natur blir satt av til vindkraft, eller hyttebygging, eller annen industri, så setter vi av et tilsvarende areal som urørt natur. Slik at det vi kan kalle for naturkapitalen konstant. Et eksempel militærområdet på Hjerkinn. Her bruker staten en halv milliard på å tilbakeføre naturen til nasjonalparkstandard. FN har utpekt det neste tiåret til restaurering av økosystemer. Norge kan bli et foregangsland på å reparere naturen. Tre grep som jeg til sammen tror kan bidra til bærekraftig vindkraftutbygging. Jeg vil avrunde med et tankeeksperiment. Tenk dere at vi i 2029 møtes her på Zero. Hva vil vi da si var Norges viktigste bidrag til å halvere CO2-utslippene globalt? Jeg tror det vil være tre ting. Norge har demonstrert at et nær 100% elektrifisert samfunn mulig og attraktivt. Norge har gitt en infrastruktur for lagring av karbon i Nordsjøen. Og tre, Norge har bidratt til å utvikle flytende havvindteknologi, som viste seg å bli en av mange brikker for å flytte en vesentlig del av energiproduksjonen til havs. Takk for meg.